Hvordan kunne det skje et opprør i skaperverket? Er ikke Gud allmektig? Hvis Gud er allmektig, kan han da lage en stein som er så tung at han ikke selv kan løfte den? Kan Gud skape en firkant av trekkant? Kan Gud lugge en skallet mann? Det siste spørsmålet svarer vi ja på. Ja, under armene. Men vi kan slå fra oss alle sånne spørsmål, fordi de er selvmotsigende i seg selv. For i det hele tatt at vi kan ha en samtale om denne problemstillingen, er vi nødt til å forholde oss til logikk. Og da kan vi si at dette er logisk nonsens. Dermed kan ikke Gud heller skape mennesker med fri vilje, som egentlig ikke har mulighet til å velge fritt. C.S. Lewis argumenterer med at en fri vilje kun er fri hvis det er mulighet for lidelse, siden fri vilje kan velge å såre hverandre. Og tenk hvis Gud skulle gripe inn hver gang noen ville misbruke sin fri vilje. For eksempel ved at en trestokk blir myk i det den blir brukt som et våpen. Men hvorfor ga Gud oss fri vilje? Da har jeg lyst til å si det helt kort og enkelt. Av kjærlighet. Gud vil ikke tvinge mennesker til å elske seg. Det er ikke kjærlighet. Men siden da Gud har skapt alle ting, så må jo det onde være en del av Gud. Er Gud ond? Men hva om det onde ikke er en ting i seg selv? Det er i stedet en mangel i en ting som Gud har skapt. Sånn som blindhet ikke er noe i seg selv, men mangel på syn. Derfor blir ikke det onde en ting som Gud har skapt, men det kom inn i verden da Gud skapte en av de gode tingene, nemlig den frie vilje. Og dens natur krever nemlig muligheten for ondskap. Det onde er alltid skilt fra Guds vesen, men er alltid underlagt hans makt. Når djevelen står for Gud, må han få tillatelse for å kunne gi seg på jobb. Det onde som skjer, må derfor sies å være tillatt av Gud. Men dette altså for at vi skal kunne få en fri vilje og kunne velge mellom Gud eller ikke Gud. Gud ønsker å skape en selvstendig verden da han skapte vår verden.